ikke kan han, men han er veldig enkel og går om igjen og om igjen, så du lærer han. Bli med. Come, let us adore him. Nåde være med dere, og fred fra Gud, vår far, og Herren Jesus Kristus. Velkommen til gudstjeneste her i St. Petri. I dag er det påskechurch, og sammen så skal vi lovsynge Gud, den store, gode Gud som elsker alle mennesker. Det blir også nattverd og bønnevandring senere i gudstjenesten. Nå gir jeg videre ordet til Arild. Helt fantastisk at
Påsken ruller, folkens. Påsken, påskebudskapet, det har trukket alle dere her i dag. Alle oss som her. Vi samler om akkurat det. Verdens beste budskap. Så jeg bare lyst til å si en ting. I kveld kommer du til å kjenne, kanskje dere også som sitter hjemme, at du kjenner litt på, dette her sant? For det heftige ting. Og jeg har lyst til å si det til deg, du som ikke tror at det sant, spør deg selv i kveld, når du hører dette her. Når du hører det vi synger, det vi sier, tenk om det faktisk sant. Det helt psykobananas ellevilt budskap det vi skal synge i dag. Dere kommet her, mange mennesker, og så dette noe som koster penger. Da vet dere hva jeg skal si. Ikke sant? Vi trenger hjelp for at vi skal kunne gjøre dette her. Gospelkompaniet tar alle utgiftene på dette her. Og hvis dere har lyst til å være med og hjelpe oss, når vi synger noe, så gir du, og så vi alle med på å legge til rette for at påsken kan feires i mange år fremover. Vi skal synge en sang sammen, How Great Is Our God? For det det vi fokuserer på her i dag. Fokuset går rett oppover. Ikke sant? Så bli med og syng. Denne kan dere, mens dere gir How Great Is Our God? Det skal være tekst på veggen, så det ingen unnskyldning til ikke å synge av full hals. The splendor of a king. The splendor of a king. Clothed in majesty. Clothed in majesty. Let all the earth rejoice. How great is our God?
Det er fem forskjellige kor med her i dag. Det er Stavanger Gospel Company, det er Stavanger Gospel Choir, det er Jæren Gospel Kor, Sandnes Gospel Kor og West Soul Teens. Og det er helt fantastisk fine kor, så jeg utrolig glad for at vi får her med her i dag. Før vi klapper for de, så har jeg lyst. Det er en som ikke kommer til å kreve mye applaus her i dag. Og det er en person som vil at det skal handle minst mulig om han, og mest mulig om Gud, og det Jesus har gjort. Men nå, før han skal ikke opp nå, men jeg har bare lyst nå, nå har jeg lyst til at vi skal gi han en skikkelig god applaus. Tor Håvik, bare reis deg opp, og så gir vi en applaus for Tor. Ja. Han skal ta oss med på en våskevandring i fire bolker. Det kommer til å bli kruttsterkt, folkens. Det er lov. Dere kommer til å grine. Dere kommer til å le. Det blir helt nydelig. Og så innimellom kommer det sanger som knyttes til påskebudskapet. Da gir dere en god applaus til våre gode venner i fantastiske Stavanger Gospel Choir. No!
Wow! Oi, oi, oi. Det så mektig det vi nå får lov til å være med på. Et kor, eller flere høyt begavede kor i et hus med himmelsk prakt. La oss finne fred og glød og glede når vi nå skal vandre i noen store, store spor. For vi skal følge den siste tiden til den personen i verdenshistorien som har satt størst spor. Matteus bruker hele 8 kapitler på Jesus siste uke. Det ganske spesielt når han skriver om Jesus sitt liv, og så bruker han 30% av hele boken bare på de siste 7 dagene. Det setter ting i perspektiv over hvor viktig påskeuken er. Og når vi ser hvordan Jesus sitt liv har preget verdenshistorien, så kan vi fra et historisk ståsted si at dette den uken som har preget menneskeheten mest. Det som foranledningen og bakteppet for Palmesøndag, det at Jesus litt utenfor Jerusalem har reist Lazarus opp fra graven. Dette mirakelet framskynder sannsynligvis prosessen mot Jesus. For da forstår de øverste lederne hvor farlig Jesus er når han kan gjøre sånne ting, og hvor fort han vil få haugevis med de lengre. Lazarus må selv etter påsken flykte. Folk har jo sett at han var død, men hallo, nå lever han igjen. Og han drar til Kypros som misjonær, der vi i dag faktisk kan besøke Lazarus sin grav. Og på dem så står det. Lazarus selvfølgelig. Ja, det jo ganske logisk. Og så står det. 2 ganger død. Det ganske kult. Venn av Jesus. Venn av Jesus. Inspirert av det så har jeg sagt til familien, jeg håper det kan stå på min gravstein. Tor satte spor. Og så, venn av Jesus. Folket i Jerusalem, de vet nå at Jesus skal komme. De har store forventninger til ham. Enten så har de hørt ryktene, eller så har de vært vitne til det som han har gjort. Jesus kommer ridende på et esel. Folk legger ned palmeblader, og så roper de, Hosianna! Hosianna! Davids sønn, Hosianna! Hosianna, det betyr, vær hilset, eller gi frelse. Vær hilset, Davids sønn! Gi frelse, Davids sønn! De jødiske forventningene til Messias var at han skulle frelse de fra deres fiender, ikke deres synder. Og de lurer, kan dette virkelig være Messias, kongen, frigjøren, frelseren? Overskriften som jeg har satt i dag på denne delen av uken er full feiring, men feil forventning. For de trodde at Messias skulle være en seirende skikkelse som skulle igjen etablere det store jødiske riket. Og i det første århundre så betydde det veldig enkelt overvinne og kaste ut romerne og så igjen etablere Davids kongetrone i Jerusalem. Sånn at både jøder og hedninger skulle hedre og ære denne Messias som konge. Og med det så kan vi forstå at de religiøse lederne som også sto for mye av politikken blir nervøse av Jesus. Fordi at om han som vranglærer leder folket til opprør mot romerne, så vil det fordi uansett utfall få negative konsekvenser. Enten så blir det seier, og da blir det styrt av en vranglærer, eller så blir det tap, noe som vil forårsake mange menneskers liv. Derfor så går det nå opp for de mer enn noen gang før
Vi må få ryddet Jesus av veien. Og de rettferdige gjør det med tanken at det er bedre at en dør for folket, enn at hele folket går til grunne. Lite visste de om hva det egentlig betydde. For midt i dette forventningssurret, mylder av masse forventninger til Messias, så kommer Jesus ridende på et esel. Symbolet på fred. Han er fredsfyrsten, ikke krigsfyrsten. Han er kommet ikke for å overvinne romerne, men for å overvinne dødens og syndens makt, for å bringe fred og forsoning mellom Gud og oss mennesker. Så kommer mandag, og Jesus går rundt i Jerusalem og underviser sikkert om de samme tingene som han har sagt andre steder som han har vært. Be, så skal du få. Let, så skal du finne. Kom til meg, du som strever og bærer tunge byrder, og jeg vil gi deg hvile. Ta ditt kors opp og følg meg. For den som mister sitt liv, skal finne det, men den som finner sitt liv, skal miste det. Og kanskje noen lignelser som den bortkomne sønnen og den barmhjertige samaritanen og lignende. Han gjør noen under, men ikke mange. For nå handler det om å få sagt de siste ting. Og så kommer han til tempelet og blir rasende over hvor lite gudaktig det er. Respekten for livets giver, den store, allmektige Gud, er fraværende. Han som er verdig takk, tid, tillit og tilbedelse, blir det gjort marked ut av. Og Jesus tar faktisk en pisk og velter pengevekslernes bord. Et tegn til oss om at det absolutt finnes ting vi skal reagere på og bli sint over. Vi skal ha respekt både for det som Gud har skapt, det som er skapt i Guds bilde, og det som er bygget til Guds ære. Både mennesket, skaperverket og kirken. De neste dagene, tirsdag til torsdag formiddag, så prøver de religiøse lederne, fariseerne og sadukeerne, å finne noe som de kan anklage Jesus for. De prøver å gripe han i ord og stille han masse spørsmål. Det er veldig spennende dialoger disse dagene her. Og jeg husker en gang der jeg hadde kveldstund med min lillebror når han var ganske liten. Så husker jeg at han sa at når jeg treffer Jesus, da skal jeg snakke med han i 4 dager. For jeg har så mye jeg har lyst til å spørre han om. Her er det i hvert fall 48 timer i Jerusalem der folk får stille han masse spørsmål. Og Jesus svarer godt. Han blir spurt blant annet om hva er det viktigste i hele det gamle testamentet. Og da sier han å elske Gud og å elske sin neste som seg selv. Så snakker han litt om de siste tider. Og så lykkes man ikke i å finne noe som man kan gripe Jesus i. Men Jesus sier likevel noe veldig spesielt som disse lederne tenker, det der, det er ikke greit. For når han står med tempelet, så sier han disse ordene her. Riv ned dette tempelet, og jeg skal reise det opp igjen på 3 dager. Og de, hæ? Hva er det han sier for noe? Truer han med å ødelegge tempelet vårt? Det hellige tempelet? Men det som Jesus mente og sa var, riv ned dette tempelet, og jeg skal reise det opp igjen på 3 dager. Det var rett og slett en profeti. Et frampek på det som kom til å skje denne store uken. Father, let your kingdom come. Father, let your will be done on earth as in heaven, right here in my heart. Father, let your kingdom come. Father, let your will be done on earth as in heaven, right here in my heart. On
on earth as in heaven, right here in my heart. Give us this day our daily bread. Forgive us, as we forgive the ones who sin against us. Forgive them, and lead us not into temptation, but deliver us from the evil one. Let your kingdom come. Jesus hadde i lang tid både fascinert, inspirert og irritert. Hans måte å møte det enkelte mennesket var helt unik og tiltrekker i dag fortsatt både de som tror at han Guds sønn og de som ikke gjør det. I verdenshistorien så han et stort lys. Og personlig så tror jeg det som han sa om seg selv, at jeg verdens lys. Den som tror på meg skal ikke vandre i mørket, men ha livets lys. Og spor etter han, det finner vi i dag nærmest overalt. Også kanskje der vi ikke helt kunne forvente det. Sånn som på et Starbucks-toalett. Der var det noen som hadde skrevet inn, hva ville Jesus ha gjort? Og så var det to forskjellige svar under. Der den første hadde skrevet, vasket hæne sine. Og den andre hadde skrevet, vasket føttene dine. To artige svar som begge sannsynligvis kan stemme. For noe av det siste som Jesus gjør, nettopp det. Samlet med disiplene rundt det siste måltidet på skjærtorsdag, så tar Jesus av seg kappen sin. Heller vann i en bøtte, bøyer seg ned og begynner å vaske disiplenes føtter og tørke dem med kledet sitt. Merkelig, tenker vi. Utenkelig, tenker de. For det var noe som bare slaver og
tjenestefolk gjorde. Det var verdiløse mennesker sin oppgave på viktige personer. Derfor så Peter motvillig. Han vil ikke at Jesus skal gjøre det. Føttene var sett på som det mest ureine på menneskekroppen. Og vi kan jo skjønne det, sant? De hadde ikke sko, skikkelige sko i hvert fall. Enten gikk de med åpne sandaler eller barbeint, og ble derfor skittne, blødende og såre på føttene. Peter sier, vil du vaske mine føtter? Og Jesus sier, ja, det jeg gjør forstår du ikke nå, men du vil siden forstå det. Hvorfor gjorde så Jesus dette? Jeg har tenkt på fire grunner, men det helt sikkert flere. Fordi at han var glad i dem. For å vise dem at han skulle vaske bort deres synd, ta den på seg. For å gi dem et forbilde, at de skulle være villige til å løfte, bøye seg ned for å løfte andre opp. Og for det fjerde, for å vise at alle mennesker er like mye verdt. Jesus gjorde seg lik slaven, og gjorde det for de menneskene som var mest sett ned på i samfunnet, lik seg selv. Når han så har vasket føttene deres, så setter han seg med måltid igjen, tar på seg kappen, og så sier han, sånn som jeg har gjort mot dere, skal dere gjøre mot hverandre. Som jeg har elsket dere, skal dere elske hverandre. Med dette skal alle forstå at dere er mine disipler, at dere har kjærlighet til hverandre. Interessant er det også at han til og med vasket føttene til Judas, selv om at han visste at han kom til å svikte han. Og så tar han et brød, takker Gud for det, gir det til disiplene og sier, dette er min kropp som gis for dere. Likeså tar han vin i begeret og sier, dette er den nye, dette er begeret, dette er den noe, dette er bare det jeg husker da. Så sier Jesus, dette beger er den nye pakt i mitt blod, som utøses for dere, så syndene blir tilgitt. Jesus innstifter nattverden. I 2000 år så har kristne etter dette tatt imot det måltidet, som en påminning om at Jesus ga sitt liv for det enkelte, og som en feiring av lysets seier og mørkets død med påskedag. Og så har det som skjer i måltidet en helt spesiell virkning. For det at Jesu ord og løfter om det er helt spesielle. I det så fikk disiplene ta imot Jesus. De fikk del i han og hans tilgivelse. De neste timene denne kvelden finner vi mine favorittkapitler i hele Bibelboken. For i Johannes kapittel 14-16 skjer disse neste timene. Der Jesus på en måte sier de viktigste tingene. Så tenker jeg, dette gutter, dette, og jeg tar, dette er det viktigste dere må huske på nå. Som han håpte de skulle ta med seg videre. Da. Og det begynner på denne måten her. La ikke hjertet bli grepet av angst. Tro på Gud og tro på meg. Og det, akkurat den setningen der, det siterer jeg gang på gang når jeg sykler over en bro. Jeg har litt høydeskrekk, og da er det så godt å påminne seg det. La ikke hjertet bli grepet av angst. Tro på Gud og tro på meg. I min fars hus er det mange rom. Var det ikke slik, hadde jeg da sagt dere at jeg går og vil gjøre i stand et sted for dere. Og når jeg har gått og gjort i stand et sted for dere, vil jeg komme tilbake og ta dere til meg, slik at dere skal være der jeg er. Og dit jeg går, vet dere veien. Thomas sier da til ham, Herre, vi vet ikke hvor du går. Hvordan kan vi da vite veien? Og da sier Jesus, jeg er veien, sannheten og livet. Ingen kommer til far uten ved meg. Den siste kveld tilbringer han sammen med sine venner. Og den siste natten tilbringer han sammen med Gud. Han ber i Getsemanehagen.
og er så engstelig for det som ligger foran, at han svetter blod. Her finner Judas han, og svikter Jesus med å vise øversteprestens vaktstyrker hvor Jesus er. Under arrestasjonen så griper Peter til et sverd og hogger av øret på den ene av vaktene. Og da sier Jesus, den som griper til sverd skal falle ved sverd. Så plukker han opp øret til denne tjeneren, eller denne mannen som heter Malkos, og helbreder han. Alle disiplene flykter og rømmer sin vei. Bare Peter og Johannes følger etter vaktstyrken, så fører Jesus til det høye råd, der de skal avgjøre hva de skal gjøre med Jesus. Her fornekter Peter Jesus 3 ganger, redd for å selv bli fengslet. Jesus blir utspurt, og de prøver å finne noe som de kan dømme han for. De vet at Guds bespottelse gir dødsstraff. Det har de lyst til å ta Jesus i. Det vet Jesus. Og de spør han, er du Messias, sønn av den velsignede? Og Jesus svelger og svarer, jeg er det. Og dere skal se menneskesønnen ved kraftens høyre hånd og komme igjen med himmels skyer. Hva? Han har spottet Gud med å hevde at han er Guds sønn. Selv har de ikke lov til å henrette Jesus, spesielt ikke i høytiden, så de må føre han den romerske guvernøren Pontius Pilatus. Du lå skjelvende av angst på kne, og svetten rann så blod. Vennene du hadde med deg, så vi største ro. Nei, svikta da du trengte deg, du hadde gitt deg alt. Deg valgte minste motstandsvei, svikta da du gjaldt. Og jeg har tenkt, det skulle ikke jeg ha gjort. Jeg skulle ha kjempa sammen med deg, holdt rundt deg og tørka svetten bort, gjort hva jeg kunne for å glede deg. De dømte deg til død og pine, spotta deg og lo. Jeg og svikte, fornekte og bedrar. Jeg gjør ikke det jeg vet jeg plikte, jeg er hjerteløs og hard. Lika selv for andres nød, ofte blind for venners sorg. Hva bryr det meg, deg andres død, min
kulde er så fast en vår. Allikevel er du like glad i meg og tilgir meg alle feil og mine. Stille tar du kappa di av deg og tar til å vaske beina mine. Tidlig fredagsmorgen blir Jesus ført framfor den romerske guvernøren Pilatus. Han finner ingen skyld hos Jesus og sender han videre til Herodes, som heller ikke gjør det. Tilbake igjen hos Pilatus så presser presteskapet på. De vil at Pilatus skal henrette en person som han selv finner uskyldig. Skal han la seg presse? Her finner han en løsning. Hver påskehøytid så har han pleid å gi en fange fri. Han finner en av de verste som han kan komme på. Opprøreren og morderen Barabbas. Da må jo folket velge å gi Jesus fri. Hvem velger dere? Roper Pilatus. Barabbas eller Jesus? Og folket begynner å rope Barabbas. Barabbas. Barabbas! Som barn så kunne jeg ikke forstå det. Hvorfor valgte ikke Jesus når han var så god og mektig? Sannsynligvis hadde presteskapet sine vakter fått sile ut hvem som fikk komme inn i forgården. Og bare de som var imot Jesus fikk slippe inn. Barabbas får friheten. Jesus blir fordømt. Og folket roper, korsfest ham! Korsfest ham! Pilatus ser ingen annen mulighet. Jesus dømmes til døden ved korsfestelse. Det er vanskelig å beskrive, og umulig å fatte den lidelsen som Jesus går gjennom på langfredag. Korsfestelse var romernes verste henrettelsesmetode. Den romerske skribenten Cicero beskriver det som den
ondeste og mest motbydelige straff. Den mest forferdelige form for tortur. Korsfestelsen bestod av tre deler. Noe som vi også ser i Jesus' situasjon. Først innledende tortur, der man blir pisket med tau, hvor det er festet spikre og skarpe knivblader på. Det gjør at huden blir røsket av, slik at man etter hvert kan se bein, og i verste tilfelle også innvoller. Dette skjedde fra skuldrene og ned langs ryggen, bak på lårene og leggene, og i noen tilfeller også på framsiden og magen. Vi vet ikke om Jesus ble pisket på begge sider, men vi vet at han var så skadet at han ikke klarte å bære sitt eget kors. På veien til Golgata faller han, og en kar som heter Simon fra Kyrene hjelper han å bære korset. Når man så kommer frem til det stedet der man skal korsfestes, starter del 2 av prosessen. Jesus strippes for klær som skal henge naken til spott og spe og fornedrelse for alle som står og ser på og går forbi. Og så spikres en stor nagle inn gjennom hver av anklene og inn i treet. Og en i hver av hendene under håndleddet mellom de to beinene hvor den sentrale nerven i hånden ligger. Enten knuses denne nerven, eller verre, at naglen blir liggende og gnikke inntil den. Så løftes man opp, så man blir hengende der, etter naglen i armene og beina. Og der henger man i alt fra timer til dager før man dør. Og når man henger i denne posisjonen med armene høyt hevet over hodet og hodet bøyd over brystet, så blir det en stor utfordring å puste. Luftveiene sperres, og det blir som å puste gjennom et sugerør. Så den korsfestede må derfor løfte seg opp etter armene og beina for å gispe etter luft, for så å falle ned i utgangsposisjonen igjen. Og så opp og gisp etter luft. Og det er det til slutt som tar livet av den som korsfestes. Den blir til slutt så utmattet at han ikke orker å løfte seg opp for å gispe etter luft. Så den kveles. Det var Jesu fysiske lidelse. Og i tillegg, og enda verre, var hans åndelige og sjelelige lidelse. Adskillelsen fra Faderen, og at han bar og tok all verdens skyld og straff på seg. Og det er et bibelvers som har brent seg fast i meg fra Goethe, som jeg tror at Jesus må ha tenkt på når han kjempet sin påskekamp på korset. Bevar ditt hjerte framfor alt du bevarer, for livet går ut ifra det. På korset så mistet Jesus alt. Sin ære, sin suksess, sin makt, sine venner, sin fortid og framtid, sine muligheter. Men én ting mistet han ikke. Sitt hjerte. Og med det så mener jeg hans kjærlighet, hans varme, hans evne til å elske. Han ber for disse henretterne. Og de som spotter han og sier, far, tilgi dem, for de vet ikke hva de gjør. Og mens han henger der, så tror jeg at han ser for seg hvert eneste menneske som han gir sitt liv for. Jeg tror at han tenkte på deg, og jeg tror at han tenkte på meg. En far, han fortalte det en gang, at hans lille datter på 4-5 år hadde sett opp på han og spurt, pappa, pappa, hvorfor finnes jeg? Og så hadde faren svart veldig beundringsverdig. Du finnes fordi at jeg ønsket deg. Jeg ville deg. Og jeg tror at hvis vi spør Gud om det samme, om menneske og liv, det finnes fordi at jeg ønsket det. Du finnes fordi at jeg ønsket deg.
Og det er kjernen i korset. Jesus, hvorfor led og døde du? Hvorfor tok du mine feilsteg på deg? Fordi jeg elsker deg. For så høyt har Gud elsket verden, at han ga sin sønn, den enbårne, for at hver den som tror på han ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. Øverste prestene og den ene røveren håner Jesus og sier, ikke du Guds Messias? Har ikke du frelst andre? Frelst nå da deg selv og oss? Og så svarer ikke Jesus. Men denne andre røveren, han sier det, frykter ikke du Gud selv i denne stunden? For oss er dommen rettferdig, men han har ikke gjort noe galt. Jesus, vil du huske på meg når du kommer i ditt rike? Og da svarer Jesus, sannelig, sannelig, jeg sier deg, i dag skal du være med meg til paradis. Og når jeg ser den scenen der på film, så begynner jeg gang på gang å grine. Denne røveren har gjort så mange feil i livet sitt. Familien hans har sikkert gitt den opp. Og han befinner seg i sin mørkeste, mørkeste time. Og akkurat der får han et møte med Jesus, som ønsker han velkommen. Tenk å få høre det. Alt håpet er ute, midt i nøden og døden. Bønnen er så engelsk. Jesus, vil du huske på meg? Han kunne ikke folde hendene en gang. Og svaret han får er, du skal ikke bare være et minne her inne. Du skal få lov til å være med meg frem til det evige hjem. Du er velkommen. Tiden går, og kampen for å puste er stor. Etter flere timer så utbryter Jesus, i dine hender, Herre Gud, overgir jeg min ånd. Før han sier, det er fullbrakt. Troens grunn er mer enn hurder der ei stjerne skinte klart. Det som englene fortalte var jo fortsatt kun en start. Håpet styrkes av min tro på miraklene du gjorde. De som viste hvem du var. De som sa at du var ordet. For dypest i min sjel jeg fullt av håp og undring. Et mysterium så stort at jeg blir stille i beundring. Ditt kors står der i sentrum av min tro. Lagde ei himmelbro, du ga ditt blod for oss. Ei tomme grav som håp og ska, for korset blei en åpen vei til deg. Som sto så tett og ventet for å se det der du røy. Med en kappe eller palmegrein å legge på din vei. Kunne de forstå at du skulle gi ditt liv for alle? Hva seieren skulle koste? Hvor dypt du måtte falle, for dypest i min sjel,
Tross for min synd fikk jeg slippe å streve. Du ga ditt liv som betaling for meg. Du måtte dø for at jeg skulle få leve. Jeg fikk gå fri fordi du var fra deg. Til tross for min synd fikk jeg slippe å streve. Du ga ditt liv som betaling. Jesus, du ble såret for våre overtredelser. Og du ble knust for våre misgjerninger. Straffen lå på deg for at vi skulle ha fred. Fred. Og ved dine sår har vi fått legedom. Jesus, takk. Free.
Der tvilen råder, bærer du meg frem. Når motet svikter, gir du meg din fred. Og viser meg et sted å komme hjem. For med livet ditt. Jesu kropp gitt for deg. Jesu kropp gitt for deg. Thank you.
korsets gåte. Gjør det frelser av din nåde. Vær meg nær når synden frister. Ta min hånd når hjertet brister. Si vi går til paradis. Når Jesus døde, så begynte jorden å riste voldsomt. Sol ble formørket, og forhenget i tempelet, som hadde skilt Gud og hans nærvær fra mennesker, revnet. Så det var fri adgang for folket. Noen av Jesu kvinnelige etterfølgere steller med like, og Josef fra Arimathea gravlegger Jesus. Det neste døgnet med sabbat og lørdag er fylt av stor sorg og fortvilelse for disiplene. Hvordan kunne dette skje? Deres venn var ikke Messias likevel. Solen hadde gått ned. Mørket hadde omsluttet verden. Gud var død i menneskers sted. Djevel tenkte nok at han hadde seiret. Og Pilatus trodde nok at om en måneds tid så er han glemt. Men. Sånn slutter ikke påskeuken. Ikke med en solnedgang og mørke, men med en soloppgang og lyse. Og første påskedag er det store underets dag. Maria Magdalena og noen andre damer kommer til graven for å sørge og salve kroppen. Men finner den tom. Steinen er rullet bort. Soldatene ligger skjelvende. Og en lysende skikkelse sier til dem, han er ikke her. Han er stått opp. Noen timer senere så er disiplene samlet. De har hørt det damene har fortalt. Noen tviler, noen tror. Og så står Jesus midt iblant dem og sier, fred være med dere. Sjokk, forferdelse, jubel, gråt og latter fyller rommet mens det går opp for dem at han er virkelig Guds sønn. Jesus oppstår, seirer over døden, synden, mørket og det onde. Kan du få høre et lite jubel? Det er vel ingen annen tid det passer å gi et lite halleluja enn akkurat nå også. 1, 2, 3. Halleluja! Ja da! Det kan vi klappe for. Altså, det er... Det er hendelsen som fortjener mest jubel og feiring noensinne. Og vi har jo sett hvordan fotballspillere feirer når de skårer et mål. Dette er jo så ufattelig mye større. Og senere så vitner Peter om at
døden var ikke sterk nok til å holde han fast. Martin Luther, Martin the Man, som jeg har studert i noen år, han sier det på denne måten her, at for hans rettferdighet er all synd overlegen. Hans liv er mektigere enn all død, og hans frelse seirer over all ondskapsmakt. Derfor så kan vi si, vi kan være lettet, for Jesus synden slettet. Jesus døden bandt, så vi livet vant. Yes! Og la oss Jesus finne, så vi kan skinne og livet vinne. Den rettferdige gjør de urettferdige rettferdig. Den perfekte helbreder de uperfekte. Den syndfrie gjør synderen fri fra synd. Ja da! Ja, det er jo... Ja, det er helt fantastisk. Det er så stort, da. Yes! Ja! Og det er ikke bare fantastisk, for det er også, det er så stilig. Og som jeg fikk skrive min masteravhandling om, og så vi laget en serie med TV-kvalitet som vi kalte Oppstandelsen. For det er så stilig. Etterkant av Jesu død, så har vi noen historiske fakta som det store flertallet av forskere er enige i. Blant annet at Jesus sin grav ble funnet tom. Altså at liket hans var forsvunnet. Og så at mange mennesker, både en til en, og i store grupper og små grupper, opplevde å møte det som de var helt sikre på var Jesus levende igjen. På forskjellige steder, under forskjellige omstendigheter og til ulike tider. Og at disse etterfølgerne, de ble så sikre på at Jesus hadde stått opp igjen, at de brukte resten av sitt liv på å formidle at det hadde skjedd. Selv om det var en stor forfølgelse mot dem, der mange av dem ble drept for det. Så på en måte så kan vi si at de var dødssikre på at Jesus hadde stått opp igjen. Og de var i en ganske unik posisjon til å vite om det stemte eller ikke. Det at vi nå har en så god historisk forståelse av hva som skjedde i etterkant av Jesu død, det gjør at noen kanskje har dratt det litt for langt. En som muligens har gjort det er en kar som heter Richard Swinburne. Som filosofiprofessor på Oxford, og en av de mest innflytelsesrike i verden innenfor sitt område, så prøvde han å regne ut sjansen i prosent for at Jesus stod opp igjen fra de døde, basert på disse faktaene. Og hold dere fast alle sammen nå, for det er akkurat 97% sikkert. Ja, yes! Enda mer spesielt er en kar som heter Sir Linen Luku. Han kan man faktisk finne i Guinness rekordbok som historiens mest suksessrike advokat. Og han ble kristen som 64-åring og konkluderte etter noen år med undersøkelse at bevisene for Jesu oppstandelse er så overveldende at det tvinger fram aksept og utelukker all tvil. Det er også alt for voldsomt sagt. Ut. Ja, mikrofonen er enig, det var litt voldsomt sagt. Så vi kan ikke regne ut i prosent sjansen for at Jesus står opp igjen, eller bli så overbevist at det utelukker all tvil. Det går alltid an å tvile. Men da er det mye mer jordnært det Mike Licona, en verdensledende forsker på området, i sin bok på 700 sider konkluderer med når han skriver: «Vi kan betrakte Jesu oppstandelse som svært sikker. En bedømmelse som ligger høyere opp på skalaen for historisk viten enn jeg hadde forventet.» Det er stilig! At den personen som har hatt størst betydning i verdenshistorien, at vi har en veldig sterk pekepinn på at han faktisk stod opp igjen fra de døde. Det er en god bekreftelse.
Og etter 2. verdenskrig så møtte Konrad Adenauer, som var blitt Tysklands forbundskansler, altså deres øverste leder, han møtte den kristne predikanten Billy Graham. Og så spør Adenauer, tror du virkelig at Jesus stod opp igjen fra de døde? Graham svarer, ja, det gjør jeg. Og da blir Adenauer stille og begynner å gruble. Kanskje tilbake igjen på kaoset, forferdelsen og tragediene som krigen hadde brakt. Før han sier, vet du, jeg vet ikke om noe annet håp for denne verden enn Jesu oppstandelse. Jeg vet ikke om noe annet håp for denne verden enn Jesu oppstandelse. Oppstandelsen gir oss håp å bære i livets vanskeligste tider og i livets lykkeligste tider. At mørket ikke får det siste ordet, det er det Jesus som har. At døden ikke vinner til slutt, men at ved Jesu oppstandelse så seiret lyset og livet over døden og mørket. Med Jesus sin død så tok Gud del i vår lidelse. Han vet hva vi går igjennom, det gode og det vonde. Med Jesu oppstandelse så seiret lyset og livet over døden og mørket. Og de gangene når det skjer, neste gang det skjer, det er ikke så ofte det skjer i Bergen, men neste morgen, når solen står opp, og du ser og tenker, jeg fikk en dag til, så la den soloppgangen minne deg om at også sønnen sto opp. At til syvende og sist så har lyset og livet seiret. Håp i alle omstendigheter. Min bestemor, hun døde for noen år tilbake etter en tid med Alzheimers. Og de 2 siste årene på eldrehjemmet så var det en sang som vi gang på gang på gang sang. Og hennes øyne når vi sang den ble fylt av lys og håp og glimte til. Og den sangen tror jeg også kan gi oss mot og kraft til å møte dagen i dag og mørket i verden. Den går sånn som dette her, og vær gjerne med å synge. Påskemorgen slukker sorgen, slukker sorgen til evig tid. Den har oss givet lyset og livet, lyset og livet i dagning blir. Og så trekker vi på. Påskemorgen slukker sorgen, slukker sorgen til evig tid. Jeg vet ikke om noe annet håp for denne verden enn Jesu oppstandelse. Og det, venner, det er påsken. Og hvorfor det er tidenes viktigste uke. La oss feire det og ære han. How can I say thanks for all the things you have done for me? Things so undeserved, yet you gave to prove your love for me. And the voices of a million angels could not express my gratitude, all that I am and ever hope to be. I owe it all to thee. To God be the glory.
Skal vi helt til slutt, og dette siste gang vi snakker denne dagen om deg, og det vil du jo ikke, nå må vi dra han opp på scenen igjen, for nå skal det plutselig ikke handle om Jesus når han kommer opp og tar imot en gave, fordi at vi må takke Tor fordi at du er den du er, og fordi at du formidler det vi tror på på en så fantastisk måte. Gi en god applaus til Tor Håvik. Kanskje vi alle sammen reiser oss opp og sier en kjempestor klapp for hele koret. Ta imot velsignelsen. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen. Herre, over dødens makt.
vi var døde på grunn av våre synder. Uomskårne som vi var med vår onde natur. Men han gjorde oss levende sammen med Kristus. Når han tilga oss alle våre synder og gjeldsbrevet som gikk imot oss på grunn av lovens bud, strøyk han ut og tok det vekk med å nagle det til korset. Han avvæpna maktene og myndighetene og stilte de fram til spott og spe når han triumferte over de på korset. Og derfor kan vi synge «Frykt ikke mer».